Jeg har jobbet sammen med, jeg har vært så heldig å komme til å jobbe sammen med et dansk rockband. Og de har, jeg vil si de er legender i Danmark. De er de første som har fått meg til å opptre på disse rockefestivalene. Så jeg var altså med på Roskilde og sang på en oransje scene klokken 2 om natten. Og hvem skulle vel trodd at Sissel Kyrkjebø skulle gjøre det? Så hvis vi at andre skal ta vel imot Sort Sol!
Thank you.